markere. Fotball ønsker sponsorere, spillere, lagledere og publikum hjertelig velkommen til dagens lokale oppgjør her på Jevnaker stadion. Dagens motstander Hønefoss Ballklubb 2, som stiller med følgende lag. Nummer 1, Ismet Juracek. Nummer 3, Kristian Kjær-Bernsen. Nummer 15, Tobias Lindehold. Nummer 24, Sivert Eng Ødegård. Da vi i gang med første omgang, og vi sier lykke til begge lag. Litt energistrøm, Rema 1000 i Amaker, Offersenteret Hønefoss, Etchup Stormaker Hønefoss, Rans og Rør, Nike og Gift sine gudbiler. For andre samarbeidspartnere, besøk vår hjemmeside gift.no. Disse gutta som pleier å kjøpe låna med. Øverby, Sundlingen. Godt imot både lovfølger. Hvert lån koster 5 kroner. Sponsor på skinke- og pølselåpning er 1000 gjennomsnitt. Yeah.
deg som heter. Hva er det han gjør for det? Hva er det han Oh!
Gjenakke fotball ønsker å takke sin sponsor, generalsponsor Sparbank 1 Rike Halland, hovedsponsor Glitter Energi Strøm, Rema 1000 Gjenakke, Offisenteret Hønefoss, Innkjøp Stormekken Hønefoss, Ransurer, Nike og GIF sine egne budbiler. For andre samarbeidspartnere, besøk vår hjemmeside gif.no. Og kiosken er åpen under hele kampen. Der finner man noe å spise og drikke på venstre side av klubben. Anbefalingene der er vafler fra vår sponsor i Storgata, ny landhandleri, som har Gjenakkers beste. Første gul opp, det gikk til Hønefoss Falcon 2, spiller med 9, Kent Diallo. Filmer, ja. Skjønte det var noe. Det var lenge bort, men jeg må gå bort til å stå på deg.
gutta! Thank you.
over 10 sekunder då börjar jag. Svara Come on,
så vidt jeg ser, så er det uforandret fra 17-1. Byggeland har gjort noe av disse. Gjennom fotball ønsker takk til sponsorer. Generalsponsor Stavbanken 1 Rike Hadeland. Hovedsponsorer Ytre Energi Strøm. Rema 1000 Hjemmaker. Offisenteret Hønfoss. Elkjøp Sommerken Hønfoss. Ransøy Rød. Nike. Og gif sine egne budbiler. For andre samarbeidspartnere, besøk vår hjemmeside gif.no. Kom igjen da, dommer! Åh, fint å si det! Åh, fint å si det! Kenneth!
Det har tatt mulighet for å kjøpe andeler i vår kunstgruppe her på Hjemmaking. Jeg oppfører alle til å gå inn på gif.no og kjøpe andeler. Det koster 300 kroner. Spillebytte på Hjemmaken ut går nummer 7, Simen Skøyen Olsen, og inn kommer nummer 9, Simen Grina Bråten. Thank you.
Men Hoss går upp till Tove. Spill nummer 9. Kenneth Diallo. Spikerskinka har vunnet på 9068. 9068. Spikerpølsa har vunnet på 8696. 8696. Altså, spikerskinka har vunnet på 9068. Og spikerpølsa har vunnet på 8696. Gevinsten ligger i kiosken, og venter der. Come on.
Den koster et spillbytte, ut går nummer 19, åpne Mordø, og inn kommer nummer 5, Alexander Svartås Falla. Thank you.
Team Jernak fotball ønsker å takke sine sponsor. Generalsponsor Sparebank 1, Rinike Hanan. Bonussponsor og en glipper energi, strøm. Rema 1000 Jernak Office Senteret Hønefoss. Elkjøp Strømmerken Hønefoss. Franser Rød, Nike og GIF sine egne budbiler. For andre samarbeidspartnere, besøk vår hjemmeside i .no. Til trener, spill nummer 21, Daniel Østerbø. Jenak gjør sitt andre spillbytte, utgår nummer 24, Andreas Hella, og inn kommer nummer 18, Nils Parken Grønstad. Thank you.
Enoch tar et dobbeltbytte. Ut går nummer 3, Martin Andersen Gopp. Og inn kommer nummer 11, Rudi André Larsen. Og til slutt så går nummer 22, Fredrik Tenge ut. Og inn kommer nummer 88, Marius Østby. Passer et dobbytte. Ut går nummer 16, Magnus Johansen. Og inn kommer nummer 20, Philip Sæter. Og så kommer går nummer 9 ut, Kenneth Diallo. Og inn kommer nummer 7, Lasse Solum Moen. Thank you.
Neste hjemmekamp her på Jemaker stadion er fredag 11.8. klokken 19.30. Da er motstander spiller nummer 11, Tracy Aquino Marie Sporting. Og det skal jeg si, neste hjemmekamp er da fredag 11.8. klokken 19.30. Da motstander Konnerud. Thank you.
ferdig. Og stilling til slutt 3-4-0 til Hønefoss.